spikre deg til korsets tre for å bære deres skam. Men jeg skal lede deg gjennom slagene der du offres som mitt lam. Min Er du hjertelig velkommen til denne halvtimen, der vi skal bli bedre kjent med et syngende ektepar. I 42 år har de sunget sammen, og det er Letta og Finn Gauseth, og nå skal vi høre dem synge «Han som formodde å frelse meg». Da jeg ble en kristen, var det mange som sa, det er nok kun en overgang som snart vil ende ta. Andre sa, en suggesjon og kunne selv bedra. Men jeg vet på hvem jeg tror, og derfor synger jeg glad. Han som formålte å frelse meg, han formår og å bevare meg. Han som en dag tok min synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Han som formålte formår og å bevare meg. Han som en dag tok min synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Jesus sa til sine venner mens han gikk omkring, søk Guds rike først, og du ei mangle skal noen ting. Tusener har etterpå bekreftet disse ord. Jesus gir sin fred til enhver som tar imot ham og tror. Han som formålte å frelse meg, han formår og å bevare meg. Han som en dag tok min synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Han som formålte å frelse meg, han formår og å bevare meg. Han som en dag tok min synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Jesus går med å bevare meg hver dag. Jesus går med og bevarer meg hver dag. Herlige toner. Hjertelig velkommen i sofaen. Takk for det. Skal du ha. Han som formodde å frelse meg, hvem var det? Jesus, det vet du. The king of the king. Ja, det er sant. Det er sant. Så sangen har blitt en så stor del av livet deres, altså hele ekteskapet. For det er vel det det er snakk om, 42 år? 42 år. Ja, vi begynte å synge i 73, så vi har sunget mye lenger. Ja, vi har vel snart sunget i 48, blir det. Ja. Men så, vært gift i 42. Ja. Men det var jo mye sangen og musikken vi møttes. Ja. For vi møttes jo noe som heter Ung Visjon på 70-tallet i Molde. Ja.
Og det var en kristen ungdomsbevegelse. Det var stor ungdomsvekkelse. Så dere født på en måte i vekkelse? Ja, vi må si det. Vi er jo oppvokst i kristne hjemme begge to. Men i ungdomstida så var det litt sånn brytningstid. Men da dukket Ung Visjon opp. Og den Jesusvekkelsen. Og da fikk vi møte Jesus. Så dere opplevde virkelig det at han la i min munn en ny sang? Absolutt. Det er helt fantastisk, for dette med lovsang, dette med sangen og musikken, det er noe som er fantastisk. For hadde vi tatt bort sang og musikken i våre liv, da hadde det vært et tomrom. Da har det vært et dødt og trøtt, trist liv. Og så er det jo det at vi har fått, altså Gud han deler jo ut talenter og gaver til forskjellige, alt ettersom. Og vi må bare si at vi har fått det med sangen og musikken, dette med å få være med og formidle det videre ut til andre. Sant. Være med det vi har opplevd selv, det er sånn at det er så stort at det bobler i oss, så vi må ut. Og det er så herlig å få merke det. Men jeg har en følelse at dere er en gave til hverandre også. Jeg tenker også, og da utfylle hverandre på den måten er jo fantastisk. Ja, tenk deg at vi har jo vært gift i 42 år. Vi har jobbet i lag nesten hele tiden. Så vi har vært sammen døgnet rundt, kan du si, både på jobb og ellers. Så mange har lurt på, hvordan går det an? Liksom, da mange har nok med. Ja. Men jeg tenker på at dere ble jo kjempegode venner før dere ble kjærester. Ja, kanskje det var en... Det er noe der også. Det er sant. Ja. For det var en nøkkel der. For det var noe, sånn, en grunnmur som ble lagt, altså. Ja. Så det der med kjærlighet og alt, det kom jo bare som et ekstra, vet du. Når tiden var inne. Dette kunne jo vi snakket veldig mye om. Men du, nå synes jeg vi skal høre Se... Han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt i dag. Kan du ikke merke det? Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Han gjør noe nytt i dag. Ja, bare kom og se. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt i dag. Kan du ikke merke det? Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt i dag. Ja, bare kom og se. Mange er bundet fast i tradisjonens bånd, i formalismens religiøse hånd. Men nå er tiden inne, tiden for å snu. Bevege deg, det vil vel også du. Han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt i dag. Kan du ikke merke det? Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt. Se, han gjør noe nytt i dag. Ja, bare kom og se. Mange er bundet fast i tradisjonens bånd, i formalismens religiøse hånd. Men nå er tiden inne, tiden for å snu. Bevege deg, det vil vel også du. Ja, han gjør noe nytt. Ja, han gjør noe nytt. Ja, han gjør noe nytt i dag. Vi kan merke det. Ja, han gjør noe nytt. Ja, han gjør noe nytt. Ja, han gjør noe nytt i dag. Vi kan merke det. Vi kan merke det. Vi kan merke det.
Herren gjør noe helt nytt. Og det ble noe helt nytt på innsiden når de møtte Jesus. Ja, helt sikkert altså. Og det er det som, det er det som lett har oss å si at, at dette med Jesus, når vi vitner til mennesker og sånne ting, så, så sier vi det at det, det der med Jesus, det må erfares. Ja. Og det er bare som vi sier at det må komme noe, dere må ta skrittet over. Mm. Fordi at du kan jo si at to epler pluss to epler er fire epler. Men det der med Jesus, det må du må erfare. Det er noe du må få inn, og da vil du oppleve at Jesu livet blir jo helst fantastisk. Ja. Og jeg tenker på det, det står smak og kjenn, ja. At Herren er god. At Herren er god. En må på en måte smake ja. Som om man smaker på et eple. Det var en, jeg må fortelle bare helt kort, det var en dame fra, hun var fra Finland, hun jobbet i TV der borte. Vi traff henne på Gran Canaria, men det er en lang historie, men det skal vi bare hoppe over. Men hun fikk vi be til frelse med. Og da fikk hun dekket det tomrommet i seg. Så når hun kom tilbake til Finland, så traff hun en venninne som er psykolog der, og da sa hun at kan jeg også få treffe denne kvinnen fra Norge? Ja. Liksom, for jeg har også et tomrom i meg. Ja. Og det er nettopp det. Alle mennesker som ikke har tatt imot Jesus, de har et tomrom i seg. Ja. Og det er derfor vi har disse programmene nå, for at mennesker skal få fylt det tomrommet her inne. At Gud rett og slett fyller opp. For Gud har jo skapt oss til å leve i samfunn med han. Ja. Og da vi får oppleve, vet du, Rani, at det er han som fyller alt i alle. Ja. Og tenk på det at han døde på et kors, ikke bare for Randi, for Letta og Finn, men for alle mennesker. Alle. Så det er det som er nettopp det gjennom sangen som vi formidler, at la oss si Jesus død på Golgata og oppstandelse være forgjeves. Men han står der, og alt er gratis. Ja. Det er av nåde vi er frelst. Ja. Og det er bare å ta imot. Ja. Altså. Det er ikke noe du skal prestere og betale, men det frelsen er gratis. Ved tro. Ja, ved tro, ja. Det er sant. Og da tenker jeg at Gud, han gjør ikke forskjell på folk. Nei, han gjør ikke det. Han er bare så fantastisk. Han ønsker at alle skal få lov å oppleve det samme. Ja, ja, ja. Virkelig få oppleve, og ikke minst den freden, og den kjærligheten. Ja. Vet du, det er så mye. Og så tenker jeg nettopp på det at Jesus, han har jo skapt oss som originaler. Ja. Det tommelavtrykket her, det finnes bare ett av den. Ja. Ingen andre har akkurat det tommelavtrykket jeg har. Og det bare viser Guds fantastisk skapermakt, men det er noen annen ting. Slipp å være kopier, ja. Vi er originale. Men, men nettopp det at Jesus, han fyller nettopp det som vi snakker om, alt i alle. Og så skaper han mangfoldigheten, allsidigheten. Halleluja. Og de forskjellige gavene og evner som man deler ut, slik at det fellesskapet skal bli en berikelse. Så det er fantastisk. Det er herlig, og da er det tid for en ny sang, dere. God gave me a song. God gave me a song. I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Come, let us celebrate him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. God gave me a song. I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Come, let us celebrate him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. His love is everlasting, it will never fade away. On Christ, the solid rock, I stand. With darkness all around me, with no one else to find me, he came my way and turned my night to day. God gave me a song, I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Come, let us celebrate him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. God gave me a song, I will sing for the rest of my life. Jesus is the
light of the world. Come, let us celebrate Him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. He's Alpha and Omega, the beginning and the end. Everlasting Father, the great I am. Sing holy, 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 it's our God Almighty. All heaven declares the glory of His name. Celebrate the King, put all your trust in Him. Celebrate the King, lift your voices and sing. God gave me a song, I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Come, let us celebrate Him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. God gave me a song, I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Come, let us celebrate Him. Lift up your voices and sing. Jesus is the light of the world. Jesus is the light of the world. Ah, Gud, han har virkelig gitt oss noe som er verdt å synge om. Det er sant. Ja, virkelig, altså. Det er noe der, det er så berikende, og det er så godt. Og så tenkte jeg akkurat på den titelen på det her programmet, det er Hjertets sang. Og det er fra hjertet det kommer, altså. Det er bare en takknemlighet til Jesus for alt han har gjort for oss. Og da bare, og vi vil jo gjøre Jesus glad, ja. Og det gjør vi også gjennom dette med å få synge om han, få prise han, fortelle han hvor stor han er, og at han formår alt. Alt han formår. Jesus er Herre. Halleluja. Halleluja. Og Letta, har dere sett hvordan sangen har virket konkret på noen mennesker? Til trøst, til frelse, til åpne? Det har vi, altså. Vi har fått mange kommentarer eller tilbakemeldinger. Blant annet, vi har jo sånn program som vi legger ut hver onsdag, der vi synger og vitner og sånn. Og der er flere som har blitt frelst gjennom det. Og vi tenkte vi skulle slutte med de programmene nå når koronaen så å si er over. Og kanskje det var mer behov da? Ja, fordi at det var flere som kom med kommentarer. Nei, dere må ikke slutte med de programmene. Nei. Og det er ufrelste mennesker som kommer og sier fra om det. Og tenkte, ok, da skal vi fortsette. Ja, det er sterkt altså. Hva tenker du om at det har vakt en lengsel, altså? Det er nettopp det. Og så tror du nettopp det at det skapte en lengsel, fordi at dem som ikke er frelst, de vet ikke det, så mye rettet med ånd og alt slike ting, men vårt egentlig jeg, det er jo ikke denne kroppen her, men det er jo det vår ånd. Og da, når de får møte Jesus, så er det noe, et tomrom som du snakker om, det er at det blir fylt. Og det er Jesus. Ja, også at ånd korresponderer med ånd. Ja. Det er jo da vi har kontakt med Gud. Ja, for Gud og er jo... Og vi er udødelige. Ja. Og alle mennesker er udødelige. Så dette er jo egentlig bare en begynnelse på et evig liv, uansett. Ja, det er sant. Og det å få lov til å si ja til Jesus mens vi lever, det er Guds gave til deg og meg. For så høyt har Gud elsket at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Da må jeg bare takke Finn og Letta at dere ville komme og dele noe av hjertet deres med oss og disse herlige sangene. Men vi har en sang til, og det er Det skal komme en dag. En dag der vi skal møte de som har gått foran, men først og fremst Jesus. Takk for i dag. Thank you.
Det skal komme en dag da all smerte vil bli glemt. Ingen torden skyer mer, ingen tåre der vi ser. Alt fred og evig vår i det land vår Herren rår. Vilken underfull dag det vil bli, vilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Når forans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd og leder meg til løftets land. Vilken underfull dag det vil bli. Slutt deg sorg og besvær, ingen tøy byrde bæres der. Ingen sykdom og nød, ingen skille skal ved død. Og for evig skal vi bo hos ham som bygget frelsens bro. Vilken underfull dag det vil bli. Vilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Når for hans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd og leder meg til løftets land. Vilken underfull dag det vil bli. For den hellige Gud kneler lammets skjønne brud. Uten lyte og plett i rettferdigheten kledd. For i glemselens hav dine synder fant sin grav. Og din synd slettet du, kjære venn. Hvilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Når for hans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd og leder meg til løftets land. Vilken underfull dag det vil bli. Vilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Når for hans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd og leder meg til løftets land. Vilken underfull dag det vil bli. Vilken underfull dag det vil bli. Ja, vilken underfull dag.